Trondheim kommune bygger i disse dager et nytt sykehjem til 165 millioner kroner. Og sykehjemmet blir bygd akkurat der kommunen har bestemt at det skal bygges vei. Det blir stort, og det blir flott. Om to uker er Charlottenlund helse- og velferdssenter ferdig og klar til bruk. Det kommer en smule overraskende på Statens vegvesen. Det sies at det er midlertidig, men det ser litt permanent ut etter mitt syn. Og det er jo et stort bygg, og sikkert også helt nødvendig bygg. Men det er litt synd at de bygde det i veitraseen. Trondheim er i vekst, og her øst for byen kommer nye bydeler. Veien som Statens vegvesen fikk i oppgave å planlegge, skal også bedre forbindelsen mellom universitetsområdet og E6. Kommunen sier sykehjem er midlertidig og er planlagt for å flytte. Nei, man må jo begynne å tvile på om folk er riktig rett oppi hodet sitt, da. Rett og slett. At de ikke kan samarbeide. To etater må jo kunne samarbeide. Det er noe av det viktigste. Bygge dem mens de tenker på å flytte? Ja. Vet du, det er som en Volvo-historie, egentlig. Bak historien står det et enstemmig formannskap. Hvorfor bygger dere et sykehjem der det er planlagt en vei? Fordi at den veien ligger veldig langt fram i tid. Og sykehjemmet er midlertidig, så det her skal vi få til å gå ihop. Planen sier at den nye veien skal være klar tidligst 2015, senest i 2022. Flytting av sykehjemmet vil koste 60 millioner kroner på toppen av de 165 nybygget allerede har kostet. Jeg tror nok at det er sikkert sluttsummen blir sånn som det høres ut for når vi får det totale regnestykket på bordet, så er det sikkert... Kommunaldirektøren din sier at det koster 60 millioner. Tar han feil? Han tar nok ikke feil, så det er klart at det koster litt.